Hei. Velkommen til Brettspill med Takeras. Jeg i verdensrommet, som du ser, så jeg trenger en ordentlig hjelm å puste med, og det fryktelig, fryktelig kaldt. Dette den mørke månen til Jupiter. Spillet Dark Moon. Oi. Det noe galt her. Hello. Jeg må kanskje si velkommen, eller velkommen. I Dark Moon så det nemlig ikke så veldig velkomment miljø. Nei, vi har vært på en liten oppdagelsesferd, gått inn i en liten hule og funnet noe veldig merkelig. Og da jeg kom tilbake til leira, så var det et eller annet som var galt. Jeg føler at Enver her, han var ikke helt denne sier, eller Daniel, eller Michiro. Det et eller annet galt med de. Men jeg klarer ikke helt å sette fingeren på hva det for noe. Eller? Er det kanskje meg? Interessant. Ja, det kanskje meg som har forandret meg. Og ikke de andre, det derfor de virker så merkelig. Jeg ønsker å drepe de. Eller gjøre det. Det spørsmålet. Hvem ønsker å drepe hvem? Fordi, i Dark Moon, så det noen som ute etter å drepe hele laget, mens de andre ønsker bare å overleve. Hvem kommer til å vinne, og hvordan oppdager du hvem som den skyldige? Spillet handler altså om å overleve. Overleve forskjellige begivenheter, og klare det siste oppdraget. I tilfellet her, så det da Escape. Da ønsker vi å rømme fra Lega. Og dette får vi vite helt i begynnelsen, hva som vårt endelige oppdrag. Men vi må jobbe oss sammen dit først. Men problemet at for å komme dit, så må vi gjennom forskjellige farer. Og de farene kan vi godt klare ved samarbeid. Vi har ett problem. Vi bruker terninger til å bedømme om vi klarer farene eller ikke. Og som du ser her, så terningene veldig negative. Det her masse negative sider i forhold til det positive. Så når du triller terningen, så det stor sjans for å trille negativt. Du ser at de svarte har sterkere plusser enn de røde. Og den blå har enda sterkere plusser igjen, men har samme minuser. Og når du triller disse terningene, la oss si jeg har to svarte og to røde, så tar jeg de og triller bak skjermen min. Jeg viser ikke til dere. Og når jeg triller bak skjermen min, så kan jeg si, å nei, jeg fikk ingen pluss. Selv om i all hemmelighet så fikk jeg bare pluss. Men jeg jo da ikke snill. Jeg på det slemme laget. Så da, hver gang jeg triller terningen, så må jeg donere en terning. Minus to her nå. Og minus to vil da gå imot det å klare det gjeldende oppdraget. For hver tur som går, så kommer det nytt oppdrag som vi må klare. Hvis ikke, så skjer det noe dårlig. I tillegg så kan det skje at det noe mistenkelig aktivitet, og at vi må stemme på noen til å gå i karantene. Og i karantene så får du to minneterninger, og du svakere stilt, rett og slett. Hvis du på det dårlige laget, eller infected, så det bra for menneskene. Men hvis du menneske, så det dårlig for menneske. Men du har ingen måte å bevise på at du mennesker. Og det liksom det som tema i spillet, det å identifisere de som ikke mennesker, og prøve å sette de i karantene, så de får gjort minst skade som mulig. Det flere måter å ta på i spillet. Du tar på hvis skjoldet går helt opp til topp, og at det helt ødelagt. Du tar på hvis alle utstyrtings går i stykker, eller hvis alle får sliten til å gjøre noe. Da blir alle helt apatiske, og orker ikke gjøre noen ting, og alle bare dør av ingenting. Rett og slett, du bare gir opp på livet. Og det liksom de tre store utfordringene har i spillet. Men hvis ikke du klarer å finne ut hvem som det onde laget, så sliter du litt, og det mye mistanke som går inn på bordet. Hvem den mistenkelige? Du har gitt en negativ terninger i tre runder på rad, og du har faktisk en egenskap som du kan trille om terninger. Jeg tror ikke det så veldig bra. Og du også, Mr. Dr. Michihiro Tomoko, du har også gitt en negativ ting, og du har bare trekt det ut hver gang vi har... Veldig mye, hva skal man si, det er veldig mange forståelige kommentarer her om hvem som infektet, altså det dårlige laget. Og selvfølgelig, de eller den personen som på det dårlige laget kan jo komme med sine kommentarer eller teorier på hvorfor de på det dårlige laget. Sånt. For det å havne i karantene, som folk kan stemme på, det ikke en gøy affære. Du får veldig få terninger, du får veldig få måter å påvirke spillet på, og hvis du ikke på det dårlige laget, så sliter du enda mer, for da føler du at du ikke bidrar nok til å hjelpe, og du vet at de andre har feil. Hvem av de det som på det dårlige laget? Det det spillet egentlig handler om, det å finne ut hvem de ikke kan stole på, og hvem de kan stole på.
Spillet har en undertitel som heter for BSG Express. Og det skal spille på spillet Battlestar Galactica, Express-utgaven. Her er det da terninger. I Battlestar Galactica, som er et av mine yndlingsspill, totalt sett, altså det fantastisk opplevelse, men det har et problem, det at det tar litt lang tid å spille. Og det er masse sånne små regler underveis som er litt kompliserte å komme inn i, men når du først kommer inn i spillet, så er det en fantastisk opplevelse. Hvem er den skyldige? Dette spillet her skal på en måte være den kjappere utgaven av Battlestar Galactica. Og jeg har spilt det mange ganger nå, og jeg sliter litt med å faktisk få den samme opplevelsen. Den ene gangen så var opplevelsen der, og da var det veldig kult spill. Jeg ante ikke hvem som var infektet, det var ikke meg i hvert fall, og det var to infektet av de fem som var med. Det var fryktelig nervepirrende sesjon, og det var virkelig tett nær på hvem som kom til å vinne. Og på slutten så var det bare helt umulig å gjøre noe med det, fordi vi hadde spilt såpass dårlig som mennesker at vi ikke klarte å gjøre noe med det. Så en gang har jeg klart det spillet tar til å få den ordentlige opplevelsen, mens de andre gangene så har vi på en måte identifisert de infektede, altså de ikke-menneskene, litt tidlig. Og hvis de blir avslutt tidlig, eller tilfeldigvis blitt lagt i karantene tidlig, så faller spillet veldig flatt. Fordi du klarer å være et oppdrag. De klarer ikke å gjøre så mye dårlig, og siden de bare har to terninger, så har de veldig lite de skal ha sagt, og ja. Og hvis de avslutter tidlig, så har de også veldig lite de skal ha sagt, fordi de får muligheten til å gjøre ting, men det de kan gjøre er veldig lite og svake i forhold til hva alle de andre kan gjøre. Så jeg føler på en måte spillet prøver veldig hardt å være Battlestar Galactica, den skikkelig gode følelsen av å finne ut hvem som er de onde. Men det er veldig tilfeldig hvordan det går an. Det kommer litt an på hvilken rolle du får. Si du kan trille om terningene dine hver gang du triller dem, og så alltid negative. For hvis du er infektet og har muligheten til omkast, da er sjansen enda mindre for at du får negative hele tiden. Så det er litt vanskelig det sånn sett. Og så er det jo hvem du spiller med, hvor mange du spiller du har. Og jeg føler at å spille med fire spillere og ha en infekt ut av de fire, så det er liksom litt feil, men allikevel å ha to infekter, at halvparten er under, det hadde heller ikke funket. Liksom, Men Dark Moon er gøy når det funker, og det er kjapt. Det er mye kjappere enn Battlestar Galactica, det er det. Og reglene er relativt enkle å forklare, og det er kult med terningene, og det er veldig frustrerende å være på det gode laget og ikke få plusser, så du får mistanken over på det. Så det funker der, men det er ikke Battlestar Galactica, det får ikke den samme følelsen. Men i seg selv så er det et godt spill, men jeg føler likevel at det finnes andre bedre spill for å finne ut som er den skjulte trusselen på en måte. Uansett, Dark Moon har litt problemer med anbefale, men jeg kan heller ikke si at det er et dårlig spill, for det er kult når det funker. Bare å være fem eller flere personer. Jeg kan ikke si at dette er gøy med tre eller fire, det funker liksom ikke, men fem eller mer, så vil dette mest sannsynlig være et veldig kult spill for deg. Så, ok, det var en slags anbefaling for meg. Men jeg håper du har lært noe. Ok, takk for at du så på. Jeg håper å se deg i neste episode av Brettspillet Takas. Vi snakkes.